Fredrik, bare så vidt innom det. Han snakket om barn og sånn. Jeg er jo far selv. Jeg fikk en sønn for 2 år siden av en kamerat som ikke hadde han lenger. Veldig spesielt. Men at det var min egen. Ikke noe import eller noe. Det var å tappe fra kram, for å si det sånn. Ja. Bokstavlig talt, faktisk, for han er romvista. Han sitter der. Når du er ferdig med dem, så er du min for alltid. For å si det sånn. For en til hun bak det, og... Først er det i gang her. Du synes jo om... Du er ikke rogalønning, du, er det det? Nei, ingenting rogalønning i deg. Vil du ha det? Jeg spør ikke deg, det kan du bare bli. Nei, du, nei. Nei. To gull. Det kunne dere fått gull i dag. Skiskyting? Hvem da? Bjørn Ferry, ja, det er jo kjempe... Hva skjer han med i Grand Prix også nå, altså? Hva har vi hatt de der tre deodorantene? Harry's, ja. Hatt den der... Digge lo, digge le, ja, jeg glad jeg er gay, nå gjør jeg det på min lille bro. Ja, altså... Jævlig særlig gjeng, for å si det.